Hei alle sammen, velkommen til en ny vlogg. Nå skal jeg opp til å jobbe. Ikke på Nordic, men på det andre studio, filmstudio stedet. Så jeg står jo på min Super V3. Jeg har kjørt ganske mye med den, og det er 70% faktisk, 70% igjen av batteriet. Jeg er rett og slett veldig imponert over hvor lenge du kan kjøre med fullt batteri. Nå tenkte jeg å koble til denne tillen, det er pipen. Da vil jeg si at den er koblet til, fordi jeg skal ha litt informasjon. Jeg har 70%, og jeg har kjørt 3 dager, og ganske mye faktisk. Men det er jo opp til Nydalen, så det skal få lov å være med på en sånn montage av kjøringen som jeg pleier å gjøre. Det er en buss. Skal vi se om vi klarer å komme og sove der, som vanlig. Der da. Og en svær lastebil også, ja. Det er lastebiler og busser og så. Nei, det skal få være med. Nå må jeg passe litt på hvor jeg kjører, så ikke jeg blir påkjørt. Tenker å i hvert fall å vise dere egentlig bare sånn til det ser jeg at jeg kjører. Da har jeg kommet frem til studio. I dag så blir det mye filming. Så jeg litt spent på hva vi skal filme i dag. Turen gikk ganske greit. Jeg får ikke så filme så mye inne i kontoret, for det er veldig mye hemmelig, ikke hemmelig stoff der, men andre ting der som man ikke skal filme da. Så jeg får gå inn, og så blir det sikkert klippet over til et annet klipp. Det er at dere kanskje ser mer meg og Anders og på jobb og sånne ting da. Og der har Anders kommet, og da skal vi... Hva er planen din i dag, Anders? Har du noen spesielle planer i dag, da? Enn at vi skal filme... Bilstikk, opptak. Bilstikk. Ja, litt ut av vinduet. Ja, og sånn, du mener det. Så det med handle. Jeg har glemt cola min, så jeg må kjøpe cola. Oi, hvordan er din deadline i dag? Så, det er så å få være med på turen, i hvert fall. Da har jeg kommet til økeren, satt opp kamera med mygging, eller med mygg, batteri, headset. Så nå gjenstår det bare å formatere, for vi skal ta og filme en sånn her intro borti her. Og økeren er et ganske fint sted, altså. Økeren er fint. Så da blir det å filme, og så blir det å dra til et neste sted for å da filme mer. Så skal vi ta litt stikkbilder, så ser du meg i spillbilder der. Det er kult. Da har man egentlig kommet frem tilbake til Nydalen. Så er det gjenstå å bare ta noen par opptaker til nå, så er man egentlig ferdig. Så er det så langt med første dag, eller andre dag med jobbing. Med ekstra jobbing. Så vi skal filme noen plakater og sånne ting, så det blir spennende. Så der har vi noen i bakgrunnen. Det kalles en rear naked choke. Jeg døde mann. Hva så du kalte det? Rear naked choke. Hvorfor det? Det er på brasiliansk jiu-jitsu og MMA-språket. Det er den man tapper ut av, og svimer av, og møter fighting-gudene på. Men! Jeg synes det var kult, ja. Jeg synes det var kult, ja. Men, sånn, jeg så hørte det komme. Jeg er selvfølgelig glad i Kasper, da. Ja, men det er viktig, det, va. Det er den beste kameramannen jeg noensinne har hatt. Veldig hyggelig å høre. Så nå blir det inn og filme plakater. Ja. Det blir spennende. Da var dagen over. Jeg håper dere likte videoen. Dagen var veldig fin, og da skal jeg ut med en kompis. Vi skal stå litt på enhjulssykkel, så jeg skal lage litt video av det. Det blir mer bare en sånn GoPro på hodet og kanskje en intro fra dette kameraet her. Men jeg håper dere likte videoen. Hvis du gjorde det, ta og like videoen med en hashtag tommel opp. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noe du lurer på. Ikke glem å abonner, for det setter stor pris på. Så snakkes vi. Ha det bra.